Ja, Ulrik Saltnes, Glimt går videre i Champions League-kvalifiseringen etter et 1-3-tap. Færøyene, hvordan skal vi oppsummere den kampen her? Nei, en veldig, veldig, veldig dårlig prestasjon av oss. Og all honnør til dem. Jeg tror aldri jeg har møtt et mer hardt kjempende lag enn det de var. De la virkelig ingenting imellom og kjempet oss i hjel, egentlig. Du grøv ganske forberedt på at laget kom til å gå ut i 100. Det Morten sa tidligere i dag, og det var også sånn det verket på dere i garderoben før kampen, at dere skulle være klar fra start. Men likevel så er det de som er mest på fra start. Hva er grunnen til det? Nei, det er litt sånn vanskelig å sette fingeren på, da. Men poenget er at det åpenbart skjedde. Da. De klarte å fyre en annen energi enn vi klarte. Og jeg vil nok tro at når det kommer til sånne her kamper over to kamper, da, så tror jeg fort det er lett å havne i en resultatfelle. Jeg tror kanskje vi havnet litt i resultatfelle i dag ubevisst. For bevisst var vi jo på å unngå det, men det skjedde jo likevel. Ja, vi kjempet dere litt ut av stil. Var det uvant å møte et sånn intenst og hardt kjempende slag? Ja, på mange måter så er det jo det. Det er jo liksom, du får jo aldri en sånn her fotballbane, i hvert fall ikke Eliteserien. Og heller aldri helt denne type stil. Det er klart de fra starten av kampen så legger de for lat før de ligger under 3-0. Så de er jo veldig ekstreme, men på mange måter så er det jo mye av samme elementene man har møtt før. Da. Så nei, vi skulle jo vært litt smartere. Det er klart, vi trenger jo ikke å gi ball til dem når de ikke presser oss. Og vi leder 3-0, da kan vi jo bare stå med den. Men det var heldigvis en lærepenge som vi ikke fikk. Konsekvenser. Ja, for dere er videre til neste runde, og sånn sett er du kanskje lett da nå, eller hva føler du her og nå? Nei, jeg føler det som pinlighet. Jeg synes det var pinlig å være med på. Det var ikke noe artig følelse når dommeren blåste av kampen. Det var mer sånn, litt sånn flaut over å ha vært med på. Men det er en god lærepenge. Ja, hva tar dere med dere fra det oppgjøret her? Man tar med oss at hvis man bare vil nok i fotball mot et lag som ikke vil det nok, så er det det meste mulig. Gratulerer med engasjementet i det minste. Takk.